Det føles veldig vemodig, trist, også litt ærlig. Nei. Ja, men hva skal jeg si? Hei, Danmark. Hva livet nå? Jeg Henrik Holm. Stakkars, han blir grillet. Alle gutta her også. Hei folkens, først og fremst, tusen hjertelig takk for all støtten jeg får, og dere gjør dagen min bedre og bedre for hver gang. Jeg elsker dere. Bra! Hei fansen! Så hyggelig at dere følger med. Håper dere har det veldig bra, og at dere følger med på siste episode av Skalden Mål. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei! This is getting weird. Baby, you're a beautiful girl. Don't let me see you fail. For you.
Tusen takk for i kveld. Så hyggelig at dere har fulgt med her fra sentralen i Oslo.